ganske mange Clefairy her. Hei, og velkommen til en ny episode av Pokémon Go. I dag så skal vi prøve å få Pikachu, eller vi skal lete etter Pikachu, og den ligger ved Munch-museumet ved Tøyen, sånn cirka, i Oslo. Så jeg tenkte å da dra ned og se om jeg finner Pikachu. Se Pikachu. Nå skal jeg ta og lete etter Pikachu. Nå kommer jeg til å kjøre rundt området og lete etter den. Jeg fant Pikachu! Se her. Jeg fant Pikachu. Oi, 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 oi. Jeg har gått dit. Nå skal vi bruke alt berry, alt mulig for å få den. Nå bare håper at jeg treffer den. Kom igjen nå. Vær så snill for nå. Vær så snill. Oh yeah! Pikachu have been taken. Wow. Woohoo! Tror ikke jeg glad nå. Tror ikke du at jeg glad nå. Wow, jeg har ikke ord. Vi fant endelig Pikachu som du så, og jeg er sinnssykt glad. Og det tok ikke så lang tid som jeg trodde det skulle ta for å... Ups, jeg må komme på den. Det tok ikke så lang tid som jeg trodde det skulle ta for å lete etter Pikachu. Nå klarer jeg ikke å snakke, for jeg er overlykkelig. Men jeg fikk en liten hint hvor den var igjen, og jeg fant den. Og... nei, ignore. Nå skal vi gå rundt og se etter en annen Pokémon. Jeg så det var noen andre kule Pokémon der. Så... yes! Da har vi kommet fram til selve Munch-museumen her på Tøyen. Jeg har satt opp en som der... Lure, så det heter. Sånn ser den ut. Der. Og jeg fant jo Pikachu. Litt lenger oppi her så var det noe andre sånn svært monster. Du har denne lille... ja, nå kan jeg ikke se det, men du har den lille der. Altså, steinmonstret. Eller panstremonstret, hva du skal kalle det. Den er jo nærten her. Kanskje jeg tar den på veien hjem. Vi får se. Klokken er jo lite, altså snart 8. Nå spåner det opp en sånn der Nidoran, heter den. Sånn ser den ut. Den er level 33. Jeg er litt usikker. Oi. Jeg er litt usikker om jeg treffer den på andre forsøk. Det gjorde vi ikke. Vi prøver å treffe den på tredje forsøk. Den har veldig mye sånn angrep, ser jeg. Nei. Den er litt vanskelig. Vi prøver igjen. Vi prøver en sånn her standard måte, sånn her slik. Det er litt lettere for meg, for da får jeg jo catchen. Jeg fant en... den samme i sted i 600. Den var ganske høy. Men dessverre så hoppet den ut av egget og forsvant. Og det er ikke så veldig artig det. Den her fikk jeg da 220 XP, for jeg har lucky egg. Og jeg kan evolve den. Det kan vi gjøre. Vi kan ta og... se hva vi har i dekket mitt. Så tar vi den her, så den er på 333. Så tar vi og trykker på Evolve. Og så får vi Evolveren. Boom! Og det var jo deilig. Skal vi se hvilken level den kom i. Eller Combat CP. Combat Point heter det kanskje. Den hadde jeg ikke Evolva faktisk. 560. Jeg fikk en Nidoronino, sånn heter det. Sånn ser den ut. Og ja, når vi vibrerte det så skal det være en Pokémon i nærheten her. Det er en 2 vanlige sånne Sparrow. Så jeg tenker at jeg orker ikke å ha med Sparrow i denne videoen her. Den er på 217 Combat Point. Her føler jeg det er faktisk litt mer høye leveler på Pokémon. Da vet dere det, nå tenkte jeg å bare... nå er det en Pikachu til her. Den er to step unna. Jeg kanskje går og leter etter den. Kanskje forsvinner, vi ser. Eller så er jeg heldig, så kommer den til dette punktet her. Det var jo sinnssykt mange egg på Tøyen, altså. Og så er det en Pikachu. Jeg fant en Pikachu i sted. Lettere etter en sånn svær drage. Dessverre så mistet han.
Og det irriterte meg veldig. Oi, den her var stor. Skal vi se. Berry. Og Pokémon ball. Vi får se. Oi. Jeg er litt usikker om det er lettere å gjøre sånn. Ja, bugget den seg opp. Den bugget seg opp, så det var den dårlig. Vi fikk i tak til slutt da. Hva ser jeg? 475. Nå er jeg aldri eggen her tilbake igjen. Det er jo som jeg sa, i sted var det 3, tror jeg. Nå er det 2. Jeg har tatt noen av dem. Så var det Pikachu i sted. Men det er greit, jeg har tatt Pikachu. Men som jeg nevnte tidligere, jeg var en sånn svær drage eller et eller annet. Sånn jeg ikke fant, det var jeg var én fotspor unna, og det irriterer meg veldig. Og den er borte nå, så jeg tror jeg hadde veldig uflaks med det. Men, sånn er det. Nå spawner det opp en sånn der fin mail, tror jeg. Av Nidro... Et eller annet. Den er på 55, så den er ikke så veldig høy da. Oi, ja, da skal vi se om vi klarer å kaste den. Der. Nei. Skal vi se om vi klarer. Skal vi sjekke om vi klarer. 1, 2, 3. Her kan den hoppe ut. Men det gjorde ikke denne gangen. Men den er jo liten, så... Jeg fikk... Oi, nei, jeg hadde den ikke fra før. Oi, ja, det var oppgraderingen av den jenta, tror jeg. Ja. Det er oppgraderingen. Nei, det er ikke dårlig. Det liker vi. Da spawnet en hypno, faktisk. Der. Det er spesielt at den spawnet opp, synes jeg. Den er i spørsmåltegn, faktisk. Ok. Berry. Great Pokémon. Så skal vi prøve å twiste den her. Nei, jeg prøver å twiste den off skjermen. Sånn der. For jeg har veldig lyst til å se hvilken level den kommer opp. Skal vi se. 1, 2, der hoppet den ut. Andre forsøk. 1, 2, 3. Yes, vi fikk den. Nå skal vi se spørsmåltegn. Det vil si at man ikke vet hvilken level den er i. 200 XP. Åh, se den. Den var i 1039. Wow. Det var høy level. Vi fant en Drowsy, sånn ser den ut. Den er i 256, skal vi bare prøve å kaste en helt vannet ball på den. Noe som traff, spørs om den hoppet ut av ballen. 2, 3, nei, den satt. Vi fikk noe Vill, eller Vell, eller hvor man uttaler det, jeg er så sinnssykt dårlig til å uttale det. Den har jeg fått to ganger i dag. Jeg synes ikke det er noe fint, men hvis du oppgraderer den, så blir det en sånn der annen rar ting. Altså hvis du oppgraderer den, så blir det en sånn der insekt-topp-sommerfugl eller sånne ting. Jeg er første gang jeg spiller dette spillet her. Eller første gang jeg prøver Pokémon generelt. Jeg har jo tatt og hatt den her noen par dager nå, men det er første gangen jeg har prøvd Pokémon. Vi tar og evolver Pidgey. Skal vi se hva den blir. Den var i 256 combat point, hvis jeg husker riktig. Så klart så blir den en Pidgeotto i 482. Jeg har den i 504, og så har jeg den nå i 482, så det er bra. Så her ser du også at du har Pikachu der. Noen andre Pokémon altså. Den blir jo den jeg fikk i sted, som jeg trodde jeg allerede hadde, men hvis jeg husker riktig. Nå ble jeg litt veldig usikker at det er den den skal bli. Nei, det ble ikke til den jeg trodde det skulle bli. Men, skal vi se om vi har den allerede. Den hadde vi allerede. Den ble i 409. Så jeg er fornøyd. Jeg er fornøyd. Jeg er fornøyd med fangsten hittil. Ganske mange Clefairy her. Fant en i 448. Great Ball. Så sånn ser den ut. Skal vi se om vi klarer å bare kaste. Oi, det var ikke å kaste ballet der. Det var å sløse ball. Slik. Skal vi se om vi klarer å få den på første forsøk. Teller vi. 1. Nei, den bugget seg opp. Da har vi en sånn der tullball med serveren igjen. Ja. Nå er jeg heller ikke veldig nærme å level opp til level 20. Jeg er på 22.000 og 28 XP av 25.000. Så det blir gøy å level opp til level 20. Da har vi gått litt rundt. Jeg har oppgradert Abra til neste level, eller neste upgrade. Ellers så har jeg lett etter en sånn der hund, et eller annet elektrisk hund eller noe sånt, men jeg fant den ikke.
Så jeg tenkte å dra hjem. Jeg har funnet et par Pikachu, par X-Cute, eller hva det heter. Så jeg har, dagen har vært bra. Jeg har vært veldig nærmere å finne en sånn der svær drage eller Pokémon. Veldig sjelden, tror jeg det. Hadde jeg gått inn hit der jeg er nå, jeg husker ikke, det er en sånn hage et eller annet sted på Tøyen. Det er masse blomster og sånne ting. Jeg husker ikke navnet uansett. Jeg håper dere likte denne videoen her uansett. Ta og like denne videoen her. Og kommenter nede i kommentarfeltet hvis du har noe lurer på. Ellers kan du abonnere hvis du ikke har gjort det, fordi da kan du bli en Skyvisioner. Så får du ha en fantastisk fin sommerferie, eller generelt bare slappe av. Ha det bra!